Det er to hovedgrunner til at det er viktig å legge en del arbeid i henvisninger eller referanser. Det ene er at du rett og slett kan informere leseren om interessante steder som leseren kan gå videre og fordype seg i tanker og ideer som du selv har brukt, altså du kan tilfredsstille leserens nysgjerrighet. Det andre er jo at forskning har jo veldig ofte å gjøre med kritikk, slik at hvis en kritisk leser ønsker å gå deg i sømmene, hva er det egentlig du bygger på? Disse som du siterer, siterer du de presist og så videre? Du, jeg har skrevet oppgave faktisk. Oppgave? Jeg har skrevet overskrevet. Hva er det du har drevet med her? Ja. Dette her er bombe. Følg meg. Sånn gjør vi dette her. Du kan ikke ringe av oppgavemannen. Vi ringer av oppgavemannen. Sånn, så er det, husker du numret. Ja, oppgaver, ja. Å stjele andres arbeid viser mangel på akademisk redelighet. Om man bevisst jukser eller slurver med å oppgi korrekte referanser, vil resultatet være at du fremstiller andres tanker og ideer som dine egne. Akademisk redelighet handler om respekt for dem du bygger på, men også for leseren. Referansene sier noe om hva du har brukt av informasjon og dokumentasjon for dine påstander, hvor du plasseres faglig og hvem du står på skuldrene til for å komme fram til ditt resultat. Det er en så sentral norm for godt vitenskapelig arbeid, at det skal være, som det kalles med et fremmedord, det skal være transparent. Man skal kunne følge fremgangsmåtene, og inkludert i det at man skal kunne følge hvem man bygger på av andre forskere. Så en forsker eller en forskningsartikkel som er fri for referanser. Det kan jo hende at den er et geni som har kommet på helt nye tanker som ingen noen gang har tenkt før. Men mest sannsynlig så havner du liksom i skuffen for litt useriøse forskere hvis du skriver uten referanser. I see blue, green, shades of brown, but all I want.